Hei og velkommen til Norge. Jeg heter Renate og jobber i politiet. Politiet skal sørge for tryggheten til alle innbyggerne i Norge. Det gjelder også deg som har flykta fra krigen i Ukraina. Norske myndigheter vil gi deg et trygt sted å bo. Du vil også få pengene du trenger for å kunne leve her. Ingen bestemmer over deg når du er i Norge, og ingen har rett til å true deg eller gjøre deg vondt. Ta kontakt med politiet hvis du har opparbeida deg gjeld til noen, f.eks. pga. reise eller bolig, og noen presser deg til å gjøre noe du ikke vil. Hvis du utnytter seksuelt, eller noen presser deg til å selge sex, hvis noen er voldelig mot deg, eller hvis du presses til å jobbe, gjøre tjenester eller til å gjøre noe ulovlig. Ta også kontakt hvis barnet ditt eller andre du vet om, er i en slik situasjon. Det er ikke lov å kjøpe seksuelle tjenester i Norge. Og det er heller ikke lov å fremme andres prostitusjon. Det er lov å selge seksuelle tjenester. Men den som tilbyr seg å hjelpe deg med å tjene penger på sexsalg, begår en straffbar handling. Politiet advarer mot å takke ja til slike tilbud. I en sånn situasjon vil du være sårbar for utnyttelse, og vil kunne befinne deg i en situasjon som du ikke klarer å komme deg ut av. Når du innvilges beskyttelse i Norge, får du samtidig rett til å jobbe. Du kan ikke begynne å jobbe før søknaden din blir innvilget. Når du får deg jobb her, har du som arbeidstaker mange rettigheter som skal sikre at du ikke blir utnytta. Du skal f.eks. få ekstra betalt hvis du jobber mer enn normal arbeidstid, som er 9 timer per dag og 40 timer per uke. Lønnsnivået i Norge er betydelig høyere enn i Ukraina, og det er minstelønn i flere yrker. Du skal også ha skriftlig arbeidsavtale, og det er viktig at du forstår innholdet i denne avtalen. Du finner mer om dine rettigheter innen arbeidslivet på knowyourrights.no. Det er viktig at du setter deg inn i rettighetene dine som arbeidstaker i Norge. For å nå oss i politiet kan du ringe 02800 eller møte opp på din lokale politistasjon. Du finner mer informasjon på politiets hjemmesider, politiet.no. Er det en nødsituasjon, ring 112. Vi vil at du skal vite at du kan komme til oss hvis du opplever vold, tvang eller press. Og vi har mange som ønsker å hjelpe, så nå kommer det en oversikt over ulike numre du kan ringe hvis du trenger hjelp.